Det er Kong Håkon, min utkast. Jeg var med i konkurranse. Nils Aas vant den på en veldig flott skulptur han laget. Den er i Sparebanken Møre i Kristiansund. Han må le på seg, han må ikke være stiv. Jeg har utstyrt han med en kikkert. Og han tatt av seg lua som han har i venstre armen. Og så ser han frem. Jeg var 12 år første gang jeg laget min første Kong Håkon-figur. Det var da et trerelief, og det var fra siden. Så Kong Håkon var en mann jeg hadde et forhold til.